Og da, mine damer og herrer, så setter vi over til 5080 nyhetskanalen, denne gangen live fra The Hub. Ja, velkommen tilbake til 5080 Nyhetskanalen, hvor vi akkurat har fått inn en melding om at fremtidens utfordringer kan løses ved å doble antall konferanser om fremtidens utfordringer. Og mer om den saken senere i sendingen. Det norske næringslivet er avhengig av en smidig stat. Det mener regjeringen, som i dag lanserte en ny samhandlingsreform. Alle direktorat og etater slås nå sammen til én enhet. Og den nye superenheten, som har fått navnet Staten, skal bli den mest robuste enheten i statsapparatet, og gjøre det enklere å komme i kontakt med staten. Denne reformen vil jo gjøre at vi kommer mye tettere på brukerne. Nå kan du nå staten bare med å ringe ett nummer. Du taster bare ett tal, trykker på en, sånn her. Velkommen til staten. Du får nå 500 valg. Gjelder det personlig for sjømenn? Tast 1. Er det akutt fare for liv og helse? Tast 2. Har du spørsmål om vaksine av husdyr? Vi gir brukerne en garanti. Når du ringer, så vil det ikke ta mer enn 48 timer før du får svar. Ja, da skal vi til vår reporter Sturlevik Pedersen igjen. Du er endelig på Finansnæringens dag i Oslo, hvor det har akkurat handlet om kompetanse. Stemmer ikke det? Stemmer ikke det, Ståle? Vel, det kan se ut som vi sliter litt med forbindelsen med vår... Nei, jeg kan høre deg. Ja. Ok, men du svarte ikke på spørsmålet mitt, forstår du? Jo, jeg nikket jo. Jeg trodde det var et ventenikk. Det er litt vanskelig å se forskjell på ventenikk og bekreftende nikk. Venter du noe, eller bekrefter du? Det er vanskelig å se forskjell. Godt, da er vi enige om det, men altså... Det handler altså om kompetanse på The Hub i dag. Ja, og nå har næringsministeren nylig vært på scenen. Forløpig så vet vi svært lite av hvilken kompetanse vi skal klare oss med i fremtiden. Men det vi vet er at det må bli mer av den. Ja. Og den må løftes. Kompetanse er nemlig svaret på utfordringer som økonomisk vekst, bærekraft og... Oi. Ja, politikk. Så kompetanse svarer på alle politiske spørsmål, er det du sier. Venter du noe, eller bekrefter du? Dette er ikke et ja-nei-spørsmål, Sturle. Ja, det er et usikkert nikk, fordi jeg har aldri blitt bedt om å utdype noe mer etter at jeg har sagt ordet kompetanse. Ja. Folk pleier å være fornøyd med det, Markus. Da sier vi takk til deg i denne omgang, reporter Sturlevik Pedersen, og kommer tilbake til deg så snart du vet noe mer om hva slags kompetanse vi trenger i fremtiden. Men nå skal det handle om kampen om fremtidens hoder. For den lille kommunen Smedvoll har i løpet av de siste årene klart å tiltrekke seg hele tre gründere. Vi tok turen for å se hvordan de klarte det. Sånne gründere de startet opp gjerne i gamle garasjer, og derfor har vi bygget 30 gamle garasjer her for at vi skal invitere gründere til å komme her og grunnlegge multinasjonale konserner. Vi befinner oss i Smedvoll kommune. Ordfører og Brusletten forteller villig om hvordan det lille stedet jobber for å tiltrekke seg gründere. Skal vi se om det har vært noe gründere her i natt? Nei. Ingen post-it-lapper med påskrible ideer og ingenting ellers. Men du skal ha vært der for en par uker siden, da var det stor aktivitet. Da var det mye som skjedde. Ja, da var det mye som skjedde og store tanker. I 2010 pekte alle piler nedover i Smedvoll. Post i butikk ble nedlagt, rådmannen flyttet til nabokommunen, og begge elevene på barneskolen hoppet av under Norway Cup. Så hva skjedde i Smedvoll?
I 2010 vedtok kommunen at den skulle bli Norges ledende gründerkommune, og iverksatte et omfattende gründerprogram. Dette er en av 10 ladestasjoner som vi har etablert i kommunen. Her kan du lade laptop, mobiltelefon og elektrisk bil. Og her har du gründermat. Og se her, her har det nok vært en liten gründer i natt, ja. Hvem tror du det er? Det er nok han app-utvikleren. Han jobber ofte på natta, så det er nok han som har vært. I tillegg innførte kommunen nylig søndagsåpne butikker for gründere. Prioriteringene har vært harde. For å frigjøre midler har Smedvold dessverre måtte selge tubaen i skolekorpset, ved siden av å legge ned bibliotek og brannstasjonen. Men tiltakene fungerer. I løpet av bare 5 år har Smedvold lokket til seg hele 3 gründere. Ja, er det kommet inn noen penger på kontoen til kommunen? Ingenting som har med ringvirkninger å gjøre. Jeg har sjekket nettbanken, men det jeg lurte på om den ikke var helt asjur. Ja, hvis hver av de grunderne vi har her nå genererer 10 millioner ringvirkninger, så er vi i pluss. Og hvis ikke da? Nei, sliter vi. Er norsk næringsliv nok fremoverlente? Med oss på Skype så har vi BI-professor Per Myhren, som mener nordmenn må bli flinkere til å omfavne ny teknologi. Stemmer ikke det, Myhren? Ja, altså Skype har jo for eksempel revolusjonert direkte sendingsstv. Dette er jo en teknologi hvor lyden ikke alltid er den beste, men det gir en sterk følelse av å være på direkte. Veldig billig, og ikke minst tro. Ja, du har tidligere sagt at roboter og ny teknologi, de skaper flere arbeidsplasser enn de tar. Kan du forklare hvordan? Ja, det er ganske omfattende. Jeg skal gå gjennom alle sidene ved det nå. Ja, gjerne det, så slipper vi andre å sette oss inn i det. Ja, det største. 20.000 i minutt. Ja, jeg forstår. Men også ganske undervurdert er ja, så hvis jeg forstår det. Utrolige muligheter, ikke minst. Ja, så hvis jeg forstår det riktig, så blir arbeidsdagen lettere med ny teknologi, er det det du sier, Bemir? Vent litt grann nå, Markus, for det er noen som ringer her. Det er det som er noen av ulempene vi skal. Jeg forstår. Du forsvant alle vinduene her nå. Ja. Kan du høre meg? Ja, så jeg kan høre deg, Myhren. Hvis man har en mobiltelefon og en stabil internetting, hvor som helst. Da sier vi takk til vår BI-professor Per Myhren for at du var med. Nå kan jeg fortelle at jeg sitter på et bibliotek, og unnskyld om skrupelysen, jeg sitter på live link her. Ja, da sier vi takk til vår BI-professor Per Myhren for at du var med oss. Bare fordeler, helt klart. Da sier vi takk til Per Myhren. Og vi skal tilbake til The Hub og vår reporter Sturleby Pedersen, som har mer om hva slags kompetanse vi trenger i fremtiden. Stemmer ikke det? Ja, det stemmer. Jeg står her og fortsetter å vente og spekulere 24 timer i døgnet. Forløpig vet vi svært lite, men det vi kan si om kompetanse er at... Det ser litt sliten ut, Ståle. Neida, det går greit. Bare støtter meg litt i denne veggen her, så går det bra. Ja, da sier vi takk til deg, reporter Sturleby Pedersen. Vi takker for oss i denne omgang. For flere nyheter, gå inn på Google og søk på News.